Terapi med Batman og Jokern! Yeah! Halla, balla! Du, den der terapien du snakket om. Kan vi ikke bare ta drit i hele sulamitten? Ja, men altså, hvorfor det, Ro? Nei, jeg vil ikke. Men hvorfor har du ikke lyst? Hvorfor? Har du sett hva han gjør med meg, eller? Syk jævel. Ikke en god idé. Hvis det er målet ditt å bedre syken min, så anbefaler jeg på det sterkeste å avlyse denne terapien. Ja, men du kan ikke avlyse nå, vet du. Hvorfor ikke? Selv nå er jeg allerede boka den nå, vet du. Men han skremmer meg. Jaha, ja. Han er så teit i nøtta si. Jaha, ja. Han slår meg i ballene. Det går bra, og det vet du. Blom, blom. Helvete. Hey, Batman, skulle ikke vi ha sånn terapi eller noe sånt? Kan ikke du snakke med meg, mann? Hvordan går det? Hva har du gjort i det siste? Batman glad, Batman spist pizza! Ja, så du har spist pizza. Så fint, da. Du, skal ikke vi prøve å snakke om noe? Noe skikkelig, et viktig tema, liksom. Er det ikke derfor vi har sånn terapi akkurat nå? Vi skal snakke om livet, ikke sant? Om livet. Ekstra ost! Ok, vi går i ost her. Javel, javel, javel. Ja. Vi skal ikke snakke om livene våre. Liksom prøve å løse konflikten vår. Altså, med eller uten ansjos? Spør du meg seriøst om pizza? Det er ikke noe viktig, det vel? Noe forteller meg at jeg har fornærmet deg skikkelig nå. Oi, oi, dette går jo kjempebra! Da var suppehue! Altså, det er jeg som er suppehue, jeg som faktisk prøver å snakke om noe. Så for life. Du og den der jævla pizzaen din. Hver gang vi skal ha terapi, så er det Nya, pizza! Snakke lørdagspizza! Å, jeg håper du nøt den siste pizzaen du spiste, for det kommer til å bli den siste. Slurpe. Hæ? Jeg har rigget eksplosiver i hvert eneste pizzahus i Gotham City. Det kommer til å si boom. Jeg må spise litt sunt. Jeg vet om et ypperlig salatsted du kan få spise på. Oi! Fem om dagen, godt for magen. Løgner! Ok. Jeg skal spare deg en Peppers-restaurant, en der de kun serverer vegetærpizza! Folk lurer på hvorfor jeg er psykotisk! Det er da ikke rart det! Superman, Spiderman, og hva får jeg? En flaggemusmann med pizzavennighet. Og en skikkelig sår hals. Slurpe. Hvis du vil ha en siste pizza, så har du omtrent en halvtime før jeg sprenger den. Ja, men det gikk jo kjempebra, Batman! Batman så rett, Batman til å spise på Peppers!